Hei, og velkommen til denne introduksjonsvideoen I norsk. Denne videoen starter helt fra begynnelsen. Hi, and welcome to this introduction video in Norwegian. This video will start from scratch. I denne leksjonen vil du lære å si hva du heter. You will learn how to present yourself. To say what your name is. Du vil lære å si hvor du kommer fra. You will learn to say where you come from. So, let's get starting. Da begynner vi. Hei. Måten vi sier hello. Hi. På norsk, det hei. Hei, jeg heter Henning. Hi, my name is Henning. Dette noen av karakterene, personene, som vi finner I denne fortellingen. Og som dere ser, så kommer de fra forskjellige land. Brasil. Tyrkia, Polen, Norge, Irak, Somalia, Thailand, og Kina. Og vi har verdensdeler, Afrika, Amerika, Asia, Europa og Oceania. Hva heter du? What's your name or what called you? Notice, we don't pronounce the H sound in va, just the V sound. Va heter. Here we pronounce the H sound. Heter du. You. So, what called you? What's your name? And here is Ulf. Ulf is a teacher. Dette Ulf. Ulf en lærer. Og han sier, Hei, jeg heter Ulf. Velkommen. Hi, my name is Ulf. Welcome. Ulf sier, så Ulf says, Hva heter du? What's your name or what called you? And Maria, she replies. Hun svarer. Jeg heter Maria. My name is Maria. I'm called Maria. Ulf is introducing Maria and Ali to each other. So he starts out saying, Dette Maria. So this is Maria. Dette Ali. This is Ali. Ali replies, Hyggelig å hilse på deg, Maria. So, a pleasure to greet you, Maria, if he says it word by word. So nice to meet you, Maria. Hyggelig is like pleasure. Nice. Å hilse på, to greet deg, you, Maria. So, nice to meet you, Maria. Maria svarer,
Maria replies. I like måte, meaning likewise, the same to you. I like måte. In the same way, if you take it word by word. Maria hilser på meg. Maria greets meg. Hei, jeg heter Maria. Hva heter du? So, hi, my name is Maria. What's your name? Jeg heter Mai. Hyggelig. Hyggelig is pleasure, like pleasure to meet you, nice to meet you. I like måte, likewise, the same to you. Hvor kommer du fra? Where do you come from? Hvor kommer du fra? Where come you from? Hvor kommer du fra? Notice, hvor, we don't pronounce the H sound in hvor. Hvor kommer du fra? Ulf, jeg kommer fra Norge. Hvor kommer du fra, Maria? Jeg kommer fra Brasil. So Ulf says, I come from Norway. Where do you come from, Maria? Where come you from, if you take it word by word, Maria? Maria replies, I come from Brazil. Ulf, hvor kommer du fra meg? Mai replies, jeg kommer fra Thailand. Hvor kommer du fra, Akram? Akram replies, jeg kommer fra Irak. Mai, unnskyld, kan du gjenta? Unnskyld means excuse me. Can you repeat? So, unnskyld, kan du gjenta? Excuse me, can you repeat? Akram, jeg kommer fra Irak. I come from Iraq. Hvem? Hvem means who? Jeg kommer fra Norge. Hvem kommer fra Norge? Ulf kommer fra Norge. Hvem kommer fra Brasil? Maria kommer fra Brasil. Du kommer fra Brasil. Så jeg kommer fra Norge. Men Maria kommer fra Brasil. So Ulf is saying to Maria, you are coming from Brazil. Du kommer fra Brasil. Han kommer fra Somalia. He comes from Somalia. Notice, han is he in Norwegian, han. Han kommer fra Somalia. He comes from Somalia. Hun. Hun is she. Hun kommer fra Thailand. She comes from Thailand. Vi. Kommer fra Asia. Vi is like we in English. Vi kommer fra Asia. We come from Asia.
Dere kommer fra Asia. Dere is the plural form of you. In some places, people say y'all, like the plural form of you. And dere is like y'all. Dere kommer fra Asia. You come from Asia. De. De kommer fra Asia. It's like they. De means they. They come from Asia. So here Ulf is telling Maria that they come from Asia. Spørsmål og svar. Questions and answers. Spørsmål. Svar. Spørsmål. Hva heter du? Jeg heter Maria. So, what's your name? What called you? I'm called Maria, or my name is Maria. Hvor kommer du fra? Where comes you from? So, where do you come from? Jeg kommer fra Brasil. I come from Brazil. Hvem kommer fra Norge? Who comes from Norway? Du kommer fra Norge. You come from Norway. Hvem kommer fra Somalia? Mohammed. Mohammed kommer fra Somalia. Kommer Mohammed fra Somalia? Ja. Yes. Kommer Mohammed fra Brasil? Nei. Mohammed kommer ikke fra Brasil. Han kommer fra Somalia. Hva heter du? Hvor kommer du fra? Ha det bra! Vi snakkes I neste episode. See you in the next episode. Bye!